Hei alle sammen, og velkommen. Fullt sal. Fantastisk å se. Og tusen takk for at dere ville møte opp i dag. Jeg heter Cemal Künhüsen Yücel. Jeg lederen i organisasjonen Ex-Muslims of Norway. Og dette vårt første seminar av fire seminarer som vi skal ha innen mai måned. Neste seminar den 5. mars. Egentlig, vi skal ha fire forfattere og fire bøker, da, tema. Og etter dette seminaret, den 5. mars, mot nasjonalt sammenbrudd med Halvard Fossli. Den 2. april, hvorfor jeg kjemper for frihet og mot islam, med iransk-tysk eksmuslim forfatter Mina Ahadi. Og den 27. mai, boken heter Avslørt, hvordan vestlige liberale styrker radikale islam, av eksmuslimen Yasmine Mohammed, arabisk-kanadiske forfatter. Disse informasjonene ligger på våre Facebook- og sosiale mediesidene våre. Jeg vil først, før jeg glemmer, jeg vil takke til alle medlemmene våre, donorene og Fritt Ord, for deres støtte til Ex-Muslims of Norway sin aktivisme, for å bidra til opplysningstid i islam, for å bidra til å normalisere aksepten av å kritisere islam, det vil si blasfemi, og normalisere aksepten av å forlate islam, det vil si apostasi. Dette seminaret vil bli direkte sendt via vår Facebook-side, så dere vet det. I dag er vi i Ex-Muslims of Norway så heldige å ha fått historiker, journalist og forfatter Halvard Kjønn til vårt seminar, for å snakke egentlig om den viktige boken hans, Mohammed slik samtiden så ham. Må også forklare hvorfor vi valgte å ikke bruke bokens titel som seminarnavnet. Vi lever i en tid hvor bare å bruke Mohammeds navn på et seminar kan bli en risiko. Kan bli risikabelt. Og vi må fortsatt informere politiet hver gang vi har seminarer. Dette er grunnen til at vi har valgt seminarnavnet slik islam og krisen i Midtøsten i stedet for Mohammed slik samtiden så han. Men selvfølgelig vi skal snakke om krisen i Midtøsten også. Etter 10 års grundig arbeid ga Halvor ut boken i 2012. Det har gått 8 år fra publiseringen, men jeg kan våge å si at denne boken er enda viktigere og aktuell i dag. Særlig med at jeg ser at islam og krisen er ikke bare i Midtøsten, men har også kommet hit til Vesten. Jeg vil takke Halvor for hans store bidrag og gaven til norsk litteratur. En fantastisk jobb han har gjort. Han har gått gjennom de eldste arabiske historikere fra 700- og 800-tallet og undersøkt hvordan de framstilte religionsstifteren og profeten Mohammed. Nemlig, han gått gjennom Ibn Ishaq, El-Tabari, Ibn Hisham, til og med Ibn Kathir. Så disse bøkene er egentlig veldig vanskelig å lese. Og jeg kan godt påstå at veldig få muslimer til og med leser. Jeg kjenner ingen muslimer som har lest hele Tabari, hele Ibn Ishaq, biografiene til Mohammed. Så dette er en gullverd bok som oppsummert i sammenheng fra forskjellige biografier av Mohammed og ble servert til dere. Og i dag dere har muligheten til å kjøpe. Vi har få antall bøker, men dere kan også få signert. Vi skal ha et foredraget fra Halvor, og deretter, jeg og Halvor skal ha en samtale, og etterpå, det er tid for spørsmål. Dere kan også gjerne komme med motinnlegg hvis dere vil, men bare ikke mer enn 2 minutter. Og da jeg vil gi ordet til Halvor. Velkommen, Halvor. Tusen takk.
Ja, kjære alle sammen, motinnlegg, det viktig. Vår kultur, den bygger på uenighet, at vi uenige. Og det jo det demokratiet handler om, det jo å ordne opp i det forholdet at vi uenige, at vi har ulike meninger i samfunnet. Og det vil jeg jo si at det jo et av hovedproblemene i den islamske kulturen. Det jo denne manglen på kontradiksjon, og det skal jeg komme tilbake til. Og tusen takk, Cemal, for de hyggelige ordene dine. Ja, foredraget skal handle om boka, Muhammed Sheikh, samtidig så ham, men også selvfølgelig om dette. Fordi at, som jeg sier her, sagt på en annen måte, hva betyr Muhammed og religionen han skapte i vår tid? Og det jo det som interessant, fordi at det jo egentlig, altså hvis dette hadde vært noe som hadde forblitt på 600-tallet i den arabiske øken, så hadde det jo ikke vært noe problem. Altså hvis Muhammed hadde vært en krigsherre, og han hadde forblitt det, og egentlig kun vært et historisk fenomen, så hadde jo ikke dette, det som skjedde den gang, fått de enorme virkningene inn i vår tid. Så det noe av det aller viktigste, det å forstå dette. Hva betyr Muhammed, altså den ideologien og religionen han skapte? Hva betyr den i vår tid? Hvilke virkninger har dette fått for vår tid? Og jeg tror det at for å forstå det, så vil jeg først gjøre en liten omvei om mitt, jeg må jo si det, i hvert fall etter 2017, mitt yndlingsstudietema, nemlig dette, altså reformasjonen. Fordi at reformasjonen og det som skjedde i Wittenberg i Tyskland i 1517, det mener jeg at man kan knapt overvurdere det. Fordi at da begynte den utviklingen som gjorde at vi ble forskjellige. Altså det jo vi som forskjellige. Det jo vi som har en demokratisk offentlighet, det vi som har demokrati, det vi som har meningsfrihet, det vi som har et system som gjør det mulig til enhver tid å styrte dem som har makta. Altså vi har en ordnet måte å fjerne makthaverne på og innsette nye makthaver, det jo demokratiets særkjenne. Og hvis vi ser det på det, så det jo først og fremst i de protestantiske land, eller de land som har vært influert av protestantismen, hvor dette har stått sterkest. Og så har det bredt seg også ut til andre land, men først og fremst et protestantisk fenomen. Og jeg vil våge å påstå, og her kan man ha ulike meninger, jeg har vært innblandet i en, eller involvert i en debatt i Dag og Tid, som har gått over gikk over noen uker i høst, om nettopp dette med reformasjonen. Altså, det mye, mye merkelig man kan si om Martin Luther. For eksempel, Martin Luther trodde at hekser, det fantes. Og som jeg skrev i Dag og Tid, ja, alle som var født i 1483 trodde at hekser, de fantes. Det var helt absurd å mene at hekser ikke fantes. Men det som var det spesielle med Martin Luther, det var jo det at han ga enkeltmennesket ansvar for å finne veien til Gud. Og ut av det fulgte at man måtte selv lese Bibelen. Og det ganske enestående, fordi at akkurat den bevegelsen, det historiske puffet med å gi menneskene selv, enkeltmennesket selv, ansvar for å finne veien til Gud, det finnes knapt i noen annen religion. Og det ga da støte til etter hvert denne utviklingen i Vesten mot større demokrati, mot meningsmangfold og mot opplysningstid og der vi kommet i dag. Tusen takk for kunnskapsrik foredrag, Halvor. Jeg skal prøve å være kort for å slippe spørsmål fra salen. Først jeg må bare si at det var en berikelse for meg å lese Bibelen
selv om jeg en ateist. Når jeg leste Koranen, jeg kan bare si at det helt uforståelig bok hvis man ikke leser biografien til Mohammed, hadithene og tafsirbøkene. Ingen kronologi, ingenting. Og ingen informasjon om hvilken personer eller hendelser. Kan jeg bare få lov å føye til noe? Ja. For jeg har i all beskjennhet sagt det, jeg brukte det som reklame for boka mi, at leser man boka mi, så kan man lettere lese Koranen og forstå det som står der. Og så kan man mene hva man vil etterpå, men det er på en måte en litt sånn veiledning inn i Koranen for å forstå, for det at en god del henspiller på livet til Muhammed, og hvis man ikke kjenner biografien til Muhammed, så er det helt uforståelig. Ja. Fordi jeg kan godt ta et vers fra Koranen og vise frem, og ingen kommer til å forstå noen ting. Hvis du leser verset før eller etter, du kommer til å ikke forstå heller. Men jeg har vært nylig på en videregående skole i Drammen og ga foredrag om kort historien om islam. To ganger faktisk. Og jeg ble beskyldt der for å lyve. Selv om jeg refererte alt jeg sa fra islamske kilder. Og så jeg så panelsamtale med deg og Hege og to andre hos studentsamfunnet i Bergen i 2016, jeg tenker, eller 17. Og det var helt skremmende for meg at du ble beskyldt for å tegne et usympatisk bilde av profeten av faktisk fra akademia. Som professøren sa faktisk at vi bør ikke fortelle negative sider av islam. Hva tenker du om det? Er dette grunnen til at i dag faktisk lærebøkene i Norge ikke forteller sannheten eller fakta fra islamske historier? Hva er grunnen til det, tror du? Altså, jeg har selvfølgelig tenkt veldig mye over dette, og selv er det slik at jeg tok jo eksamen artium, som det het en gang, i 1971, og begynte på universitetet etter det. Og når man kommer på kantina på et norsk universitet, sånn 1972-73 og på den tida, så er det ene som er interessant da, det er ikke om man er på høyre eller venstre sida, eller eventuelt upolitisk. Det eneste som er interessant er hvilken av de marxistiske gruppene tilhører du. Og så er du i SV, som jo var revolusjonært, er du i AKP, er du i KUL, er du trotskist, og så videre, og så videre. Det var det eneste. Altså, den marxistiske tradisjonen var jo totalt dominerende i akademia i Norge, men også i Vesten på 60-70 og frem til litt på 80-tallet. Og jeg vil påstå at veldig mye av den preger fortsatt mye av tenkningen i det norske samfunnet, i hvert fall i det kulturelle etablissementet. Og ifølge den så er det jo slik at ondskapen i verden, det som er galt i verden, det er årsaken til det, er den vestlige kapitalismen. Det er kapitalismen som er årsaken, og det er det at kapitalismen kom inn i disse ulike landene i tredje verden, hvorav da veldig mange er muslimske, skapte feilutvikling og underutvikling i disse landene. Det er hovedårsaken til tilstanden for eksempel i den muslimske verden i dag. Altså at det er vi som har skylda. Grunnleggende sett er det vi som har skylda for at IS kunne oppstå, at hele misæren i Midtøsten kunne oppstå. Fordi at den vestlige kapitalismen, den hadde denne gjennomslagskraften i Midtøsten. Og nå påstår ikke jeg at alt det Vesten har gjort i Midtøsten har vært like vellykka. Det har det ikke vært på noen måte. Men noen ganger har vi forsøkt å intervenere, og det har gått galt. Andre ganger, sånn som i Irak. Andre ganger har vi forsøkt ikke å intervenere, og det har gått galt det også, sånn som i Syria. Så dette har ikke vært enkelt. Men jeg vil jo påstå det at hovedårsaken til feilutviklingen i ikke minst den muslimske verden, det ligger jo i den muslimske verden selv. Og det blir underkommunisert. Altså at hovedproblemet med den muslimske verden, det er islam. Det er den utvikling som de landene selv har stått for. Det er hovedproblemet. Og dessuten så er det også en tradisjon i disse landene at man alltid legger skylda på andre.
Det er alltid andre som har skylda. Det er USA, det er jødene, det er kapitalistene, det er, hvis man leser, leser manifestet til Hamas, så er det til og med Rotary og Lions-klubben og frimørerne. Alle andre har skylda, men ikke, ikke de selv. Jeg skjønner det veldig godt, fordi jeg var en av dem. Ja, ja. Det er også skiltet for jødene. Ja, og det er, og det tror jeg at, og det der tror jeg også, uansett som sagt om man er medlem av den lutherske statskirke eller ikke, lutheranerne tar alltid skylda på seg selv. Og lutheraneren tar skylda for sine egne synder på seg selv, og de, men de tar også skylda for andre på seg selv, ikke sant? Derfor er det vi i Norge, 5 millioner nordmenn, det er vi som skal løse hele problemet nå med en global oppvarming. Ikke sant? Nå er jeg litt... nå gjør jeg meg litt morsom, men det ser ut til at det er vi som skal ta dette på oss, og vi skal løse dette. Mens de fleste andre i verden, de gir jo blaffen. Det er jo situasjonen. Men vi tar dette alvorlig, og dette ligger i vårt DNA. Dette ligger i vårt DNA, fordi at vi er protestante, vi tar på oss skyld, mens den muslimske kulturen, det er en ære- og skambasert kultur. Det er en æresbasert kultur. Og den tenker på en helt annen måte. Nå er jeg kanskje litt ut på viddene, men dette synes jeg er viktige ting å tenke på. Jeg blir veldig frustrert da. Kanskje jeg skal være litt arrogant nå, men frustrert over akademia i Norge. Frustrert over politikere. De som ser meg ut helt en gjeter, kanskje jeg er. Men når vi har, jeg tror ikke vi har noen andre profet enn Mohammed, som vi har veldig detaljert. Veldig detaljert fra hvordan han sovna, hvordan han snurka, hvor mange koner han hadde, hvilken fot han brukte når han gikk på do, hvem han drepte, hvem han voldtatt, etc. etc. Når vi har alt så mye informasjon, hvorfor lærebøkene i Norge viser et falsk bilde av islam? For eksempel, jeg har lest litt før jeg skulle gi foredraget, og håper noen politikere faktisk sliter oss nå, eller ser, for det må gjøres nå, vi feilinformerer neste generasjon om islam. Mm. Og det forstår jeg ikke egentlig. Ja, du som nevnte at skyld. Ja, vi føler skyld, og det er vi som har skylda i den vestlige verden, og derfor skal vi ikke legge skylda på de andre. Ja, sånn for sånn. Og dette er etter min mening, dette er et resultat, sånn som jeg ser det, men dette er jo selvfølgelig, dette kan man mene forskjellige ting om, men sånn som jeg ser det, veldig mye en følge av marxismens innflytelse i akademia i annen halvdel av det 20. århundre. Fordi at kapitalismen ble ansett som the original sin, den opprinnelige, syndige fenomen i verden, det var kapitalismen, og allting kan forklares ut fra det. Og så etter hvert viser det seg at verden er mye mer komplisert. Man kan ikke forklare for eksempel veldig mye av feilutviklingen i den tredje verden i dag med kapitalismens galskap og USAs onde politikk. Der bildet er mye, mye mer sammensatt. Og det har vært vanskelig for vestlige akademia å ta inn over seg, etter min mening. Du, som jeg ser, du har brukt mange år og studert rett og slett Mohammed, og ga en stor gave til Norge, denne boken. Men til og med din egen avis slaktet din bok, eller rettere sagt, ikke din bok, men deg, personen. De har gått til og med mot. Men da, denne boken, for eksempel Ibn Ishaq, er ikke forbudt i muslimske verden. Den er en berikelse. Den holdes i moskéene, den holdes overalt. Så, og de, jeg leste at de sa til deg at, eller de beskyldte deg å bruke eldste historikere. Så hva de mener egentlig, eller hvordan du opplevde denne kritikken som du fått? Ja, nei, men altså, det er jo klart, jeg var jo forberedt på at i det øyeblikk den boka kom ut, så ville det bli brokspetakkel. Jeg var selvfølgelig ikke forberedt på at den skulle bli slakta i min egen avis, men derimot hyllet i Klassekampen.
Det var jeg ikke forberedt på. Det var litt spesielt da, må jeg si. Men nå er dette, ligger dette heldigvis noen år tilbake i tid. Men det er klart det at dette er noe man har veget seg for å gå inn i det. Og derfor var det ubehagelig da den boka kom ut. Og da er det jo sånn at det beste, man kan enten forsøke å latterliggjøre det, eller man kan forsøke å fortie det, snakke om noe annet. Det er selvfølgelig en mulighet. Men jeg tror det at personlig er jeg veldig glad for at jeg ga ut den boka, og at den foreligger, for der kan man, altså der ser man veldig mye av, ikke minst dette med opprinnelsen til dette muslimske klansystemet. Og når vi nå blir møtt av utviklingen av klanvelde på Oslo Østland, for det er jo det handler om, altså den organiserte kriminalitet, så kommer det i hovedsak, ikke alltid, det skal jeg ikke på noen måte si, men i hovedsak har det opprinnelse i de muslimske folkegruppene. Og hvorfor har det det? Og jeg vil påstå at det har det fordi at muslimer har ikke, de fleste muslimske land har ikke klart å bygge sterke statssamfunn, med sterke stater, med rettssikkerhet. Dermed har man hatt en private organisering. Det har vært alternativ, og sånn hadde vi det også i vikingetid. Og så et av mine andre hovedstudier i livet, det har vært nordisk vikingetid. Og selvfølgelig, i vikingetid hadde ikke vi i Skandinavia noen sterk stat. Hva gjorde du? Du måtte organisere ditt eget høvdingdømme. Det som i dag ville vært sett på som en organisert kriminell bande. Og vikingene dro til fra Island, for de hadde alt for få kvinner med seg. De dro til Irland, og så rett og slett stjal de kvinner og tok med til Island. Altså akkurat samme som IS. Men dette ligger da før staten begynte å etablere seg i de nordiske land. Da ble dette umulig. For hvis du prøvde på noe sånt, så kom staten og tok det. Men i veldig mange islamske land så har man ikke klart å utvikle sterke statssamfunn, og dermed har du fått den fortsatte eksistensen av krigsherrer, private arméer, korrupte politiske klaner og organiserte kriminelle grupper. Og noe av det kommer da til Vesten, sånn som vi ser det for eksempel mest akutt i Sverige i dag. Og dette er ikke noe mysterium. Dette er helt naturlig når man ser på utviklingen av stater med, eller samfunn med svak statsdannelse. Vi har utviklet rettssamfunnet, som i hvert fall i teorien skal ta deg hvis du forsøker på noe sånt, men det finnes ikke i Afghanistan, det finnes ikke i Libya, det finnes ikke i Syria, og så videre og så videre. For vi har ikke hatt noen revolusjoner, renessanser, ikke teologisk, ikke kulturelt, ikke som rettssystem, eller noen ting, egentlig. Men du har minnet meg nå, Walid El-Kubasis artikkel fra 90-tallet, han hadde skrevet i Agderposten, ja til verdig diskriminering når det gjelder klankulturer og sånn, og han hadde koblet den godt til islam, så jeg vil bare anbefale til dem å lese. Og så samtidig, du minnet meg nå, for eksempel kompetanseteamet i Norge, de lager rapporter hvert år om negativ sosial kontroll, kjønnslemlestelse og tvangsekteskap. Og når du ser på landene som bakgrunnland av disse folk som driver med disse, alle er muslimske land. Til og med de skriver Russland, men den er Tjechenia. For jeg ringte dem og spurte om hva er dette for noe. Så egentlig vi vet, men vi aldri nevner, akkurat som don't mention til islam, de sier. Ikke nevne islam, men egentlig de generaliserer, men beskylder oss for å generalisere på en måte. Jeg lurte lenge på, egentlig, for du har ikke muslimsk bakgrunn, du er en vestlig historiker, og når du begynte å lese islam, eller Mohammeds biografi,
Det handler om landrøveri, røvertokter, slaveri, henrettelser, voldtekter, krigsbytte. Hva var din reaksjon? Jeg mener, når du så dette som oppdaget at Mohammed var egentlig mer som en røver enn profet. Ja, ja, altså det... Hvordan, en vestlig historiker, hvordan... Jo, altså, som jeg fortalte... Hva var din første reaksjon? Som jeg fortalte, altså, du kan si spesielt kanskje for oss nordmenn, vi har en veldig god bro over til dette gjennom vikingtidsstudiet. Fordi at, en kan si Heimskringla, altså Snorres kongesaga, den forteller jo nettopp om denne overgangen fra den type samfunn, altså stamme- og klansamfunnet, over til statssamfunn. Og den forteller jo, og hvis vi leser, og det er litt interessant, jeg må ta en liten sånn omvei her, fordi at jeg, veldig mye av grunnen til at jeg begynte å jobbe med dette i det hele tatt, det var det at jeg var korrespondent i Moskva, og så begynte krigen i Tsjetsjenia, og jeg var jo ekspert på kommunisme, men plutselig måtte jeg begynne å lære noe om Tsjetsjenia, og da skjønte jeg selvfølgelig at da måtte jeg begynne å lære noe om islam, og jeg måtte begynne å lære noe om stammefolkene i Kaukasus. Og så dro jeg på Vitenskapsakademiet i Moskva for å finne den beste eksperten i Vitenskapsakademiet i Moskva på Tsjetsjenia. Og hva sier denne beste eksperten i Vitenskapsakademiet i Moskva om Tsjetsjenia? Hva forteller han meg når han forteller det at han... den beste innsikten han hadde fått av den type stammesamfunn som eksisterer i Tsjetsjenia i dag, altså i Nordkaukasus, hvor hadde han skaffet seg innsikt i det? Jo, ved å lese de islandske ettersagene. Okay. Og han sa det at det aller beste du kan gjøre, sa han, det er å lese Njålsaga. Og det hadde jeg selvfølgelig gjort. Det leste jeg da jeg var 14 år gammel. Njålsaga, fantastisk bok. Og forteller jo om klankampene, klanstridighetene på Island på 900-tallet. Og så skjer da denne, sammen med innføringen av kristendommen, så skjer denne overgangen til, fra stammesamfunn til statssamfunn hos oss, og etableringen av en sterk stat, og det skjer da ikke i den muslimske verden på samme måte. Altså du får etableringen av stater selvfølgelig, du har jo noen stater i Midtøsten, men du får ikke etableringen av den sterke statsautoriteten. Du får en mye mer fortsettelse av den situasjonen som hadde vært på Island på 900-tallet. Mm. Og her er det viktig. Så du kan si det at jeg tror det at alle som er glade i studiet av vikingtid, de har en veldig god inngang til islam. Så ta og se på The Vikings, på HBO. Har sett, ja. Og les Njålsaga, og så kan man gå derfra inn i studiet av det arabiske stammesamfunnet på 600- og 700-tallet. Jeg så likheten med en gang, egentlig. Jeg tror man nevnte til kone. Mm-hmm. Ja. Men ok, en kjapp ting. Ellers, vi kan ta første spørsmålet der da. Men vi har ikke trådløs mikrofon, så dere må til talestolen. Ja, snakker høyt. Ja, gå opp dit. Ja. Og skal jeg flytte meg. Jeg vil gjerne takke for Halvor Kjønn for en veldig fantastisk spennende foredrag. Jeg har jo også lest boken, og jeg har jo hørt deg før, og synes det er veldig interessant. Du legger jo lav vekt på i dette foredraget veldig mye om den store mentale forskjellen mellom øst og vest, altså muslimer, orienten og vesten, den kulturelle forskjellen, den mentale forskjellen, klansforskjellene, altså synet på øvrighet, etc. Jeg hadde bare lyst til å høre hva du tenker om innvandring fra muslimske stater, asyl, det er jo veldig mye uroligheter. Hva tenker du om? Hvordan skal Norge håndtere dette? Ja, hvis jeg kan svare på det med en gang. Altså, det er vel egentlig
det er jo tullet å si at det er et enkelt svar på dette, men svaret er selvfølgelig at om man kommer fra Midtøsten-kulturen, eller fra hvilken som helst annen kultur som er annerledes, om man kommer til vårt samfunn, så må betingelsen for integrasjon, og jeg vil også si betingelsen for assimilering, foreligge. Fordi at det er jo vanskelig å se for seg at Midtøstens stammesamfunn, en kan si, Afghanistans stammesamfunn, skal etablere seg i Norge på lang sikt. Da vil vi i hvert fall få et helt annet type samfunn. Så hvis ikke de menneskene som kommer fra Afghanistan blir integrert inn og assimilert inn i det norske samfunnet og får annamme verdien av en sterk stat, et rettssamfunn og et politisk demokrati og ikke minst ytringsfrihet og religionsfrihet. Hvis man ikke gjør det, hvis det er store grupper i Norge som mener det at de verdiene ikke er viktige, tvert imot, de er skadelige, da vil vi jo få alvorlige problemer i fremtiden. Ja, det finnes, men et hvert samfunn har mulighet til å leve med minoriteter som er ganske små, selv om de er veldig avvikende. Men det er klart at hvis det store flertall i Oslo, for eksempel, da, skulle mene at stammesamfunnet i Afghanistan er en bedre modell for samfunnet enn det skandinaviske demokratiet, da har vi alvorlige problemer. Det sier seg selv. Og dette er jo et politisk spørsmål, og dette er noe velgere og politikere må ta seg av, men jeg kan si hvordan jeg ser på dette historisk sett, og jeg sier det at dette har ingenting å gjøre med hudfarve. Hvis hele befolkningen på Island, vi hadde jo en sånn serie som het Beforeness, og der så vi, altså, hvis hele befolkningen på Island på 900-tallet plutselig dukte opp i Oslo, så ville vi jo få alvorlige problemer. Hvis det islandske samfunnet på 900-tallet skulle virkelig etablere seg. Og det har som sagt ingenting å gjøre med mengden av melanin i huden, men det har å gjøre med hvordan man innretter samfunnet. Og da er det et tidsgap på 1000 års utvikling, som man må på en eller annen måte bygge bro over. Og det er jo ikke enkelt. Jeg må bare legge til litt, jeg er ikke bare moderator, så jeg er helt enig med han. Men også, jeg mener vi har kjempestor jobb foran oss i Norge for å integrere de som allerede har vært her i Norge, som kommet fra muslimske verden. Så innvandring må skje med kvalifisering premisset. Jeg mener, verdimessig, folk må kvalifisere seg til å komme i Norge. Ellers det går ikke. Det er bare å flytte problemene fra islamske verden til Norge. Dette skjer fordi vi i den muslimske verden har ikke hatt opplysningstiden. Og det er problemet. Verdimessig, når det gjelder ytringsfrihet, likestilling og etc., vi er ikke samme. Mm. Men nå er det mange her som... Vær så god. Jeg heter Jostein Mjønrud. Jeg kjenner jo veldig godt denne akademia da, som har vært veldig lenge i politikken og i denne ørnen av, som vi kaller dette ene partiet. Og så reiser jeg mye på dannelsesreiser. Spørsmålet mitt vil ende opp i Cordoba og Granada. Altså i akademia, da, sånn som jeg kjenner det, så er det liksom, så skal det være snilt. Og du skal drive med egne publikasjoner. Jeg har en liksom case som heter Saken er sjefen, men mye individualisme, en jobber veldig mye for seg selv. Dette er bare en påstand, men det er min erfaring etter 8 år i akademia. I politikken også så er det jo, etter min mening, snillisme. Det er veldig vanskelig i Arbeiderpartiet å stille kritiske spørsmål rundt det som synes det var fantastisk, det du, altså arrangementet og det du sier, det er veldig bra.
spørsmålet er, altså i Cordoba, da, Granada, der levde de jo sammen. Jøder, kristne. Kan du bare si kort, liksom, på New Zealand så er det vi er forskjellige, men vi jobber sammen. Og så har de catch and being good og no excuse. Altså, det er mantra på New Zealand, og det er også en veldig streng innvandringspolitikk, kanskje for streng. Men spørsmålet er Granada, Cordoba. Ja, veldig kort. Altså, gullalder. Den samiske gullalderen i Spania, den kunne jo egentlig vært tema for et eget seminar. For det er jo vanvittig interessant. Men hvis man går inn i dette, for det første skjedde det jo en ekstremt brutal arabisk invasjon fra 711. Da var jo da de gikk over Gibraltar-stredet, og det vestgotiske riket i Spania ble jo knust i noen blodige slag. Og så skjedde det jo en ganske blodig undertrykkelse, brutal undertrykkelse av den kristne befolkning. Og så har du på 1100-tallet så har du en nok så kort periode hvor da dette gikk ganske godt, men selvfølgelig hvor de kristne, altså den opprinnelige befolkningen da, var annenrangs borgere, og muslimene hersket. Men så får du igjen på 1200-tallet, så får du noen nye perioder med ganske sterk brutalitet. Og samtidig så er det jo kontinuerlig krig, fordi at de kristne gjenværende fyrstedømmene i nord, de prøver å ta tilbake det de har tapt. Så det å tegne dette muslimske regimet i Spania som en sånn fredelig gullalder hvor det var bare hygge og kos og alle hadde glimrende, det er jo en sterk historisk fortegnelse. Man finner jo alltid gode perioder selv under de mest brutale regimene. Altså for de fleste tyskere, ikke jødene selvfølgelig, men de fleste tyskerne, de opplevde jo årene 1935, 36 og 37 i Tyskland som ganske gode, ikke sant? Det var jo en voldsom underliggende brutalitet, men veldig mange tyskere gjorde jo det, og det var jo grunnlaget for Adolf Hitlers maktposisjon, eller posisjon i det tyske folk. Det er mye mer sammensatt det bildet av Spania enn det er blitt presentert. Og la meg også nevne et annet eksempel. I skolen i dag så blir jo elevene lært om den vestlige slavehandelen. Veldig lite om den arabiske. Den arabiske slavehandelen var jo mye lenger, tok mye lengre tid, gikk om mye lengre periode, omfatt mange flere mennesker, og så videre og så videre, men blir snakket veldig lite om. Og her kommer igjen denne, etter min mening, denne politiske korrektheten som har sin opprinnelse i marxismens dominans, etter min mening, i akademia, med å gi den vestlige kapitalismen skylda for verdens ondskap. Først du, og etter den der, 2 minutter, Max, please. Til han går. Nei, han kan bare fortsette først. Mitt navn er Kaltemne Skandeli. Jeg savner at når dere sa at dere var på skoler, jeg viser dere dette her, liksom, som dere har gjort det nå. Veldig fint hvis dere viser hvorfor Mohammed har forlatet Mekka. Hvis dere viser hva er Mekka var for eksempel for. Det er veldig viktige detaljer. Hva er Mohammed ut med homofile? Det er veldig viktig også at folk vet det. Takk. Ja. Og det står i boken. Ja. Du må gå opp på... Ok. Ok, ja. Da må vi ha det. Det er 6 hadithbøker som det viktigste som muslimer føler. Det er Bukhari, Muslim, Nisai, Tirmizi, Ibn Majah. Ja. Ok, det var... Ok, vær så god. Og den Ibn Daud, det står ikke en, men mer enn en hadith som sier at han som gjør, og til han som blir gjort, ja. Begge blir. Khalid, ja. De hører ikke deg, så vi kan ta det senere. Ja. Vær så god.
Ja, jeg er med på å drive en språkkafé rett her oppe. Og jeg har fått veldig mange muslimske venner i løpet av de siste årene. Og det bildet som blir tegnet opp her i denne salen i dag er helt ugjenkjennelig for meg i forhold til de holdninger og verdier som jeg snakker om enkeltmennesker faktisk representerer. Så jeg stiller meg ganske spørrende hvordan jeg, alle de jeg kjenner har, de er mot tvangsekteskap. De har aldri vært utsatt for det selv, bare for å nevne et eksempel. Men dette her er de jeg har blitt kjent med, de er ydmyke, de er generøse, de er opptatt av å skape fred, og de er også sterkt imot det som skjer i IS og alle disses regi. Så jeg må si at jeg kjenner meg ikke helt igjen. Det virker som om det eksisterer, og det er derfor jeg lurer også på i forhold til Koranen og hva som står der. Hva er det som gjør at disse menneskene har de holdningene og de verdiene som de kommer hit til Norge med? Tusen takk for det. Ja, altså det er en veldig god og berettiget innvending. Og da pleier jeg å si det at altså, min grunnutdanning da, siden av generell historie, er jo kommunisme. Og jeg studerte Sovjetunionen. Og begynte veldig tidlig å dra omkring i Sovjetunionen, og hva jeg fant i Sovjetunionen, det var jo fantastisk mye flotte mennesker. Kjempemye. Finner i hele den enorme sovjetiske verden, eller østblokkverden, masse flotte mennesker. Og jeg likte meg veldig godt. Men jeg likte jo ikke kommunismen. Og det er jo det som er to forskjellige ting, og det er det som er så viktig. Og hvis det var slik at den toleransen som er karakteristisk for de menneskene som er på din språkkafé, hvis det var karakteristisk for Midtøsten, så hadde de jo ikke behøvd å komme hit. Da hadde de jo blitt værende. Det er jo det som er problemet. Altså, vent litt, bare vent, la meg også si noe. Er du ferdig? Vent litt, disse, det er helt vanlig å, takk for spørsmålet, kan vi ha litt stillhet? Ikke sant? Det som er problemet her, at jeg er vant med å få akkurat dette spørsmålet. Vi, for eksempel, som kritiserer islam og har muslims bakgrunn, hele familien min er muslimer, min mor er muslim, alle er gode mennesker. Ja. Jeg har aldri sagt de er dårlige mennesker, men vi blir beskyldt for å generalisere og blande islam og muslimer. Nei, vi gjør ikke det faktisk. Det er det du nettopp gjør det. Du blandet islam og muslimer. Jeg har ikke hørt i den foredraget annet enn islam og Mohammed. Jeg vet ikke hva du har hørt, men muslimer er forskjellige, det vet vi alle. Ingen av oss sier at muslimer bare er en sort. Faktisk, muslimer er mye mer enn en sort. Så det er bare sånn, på grunn av naivitet og kunnskapsløshet, jeg tror. Jeg vil ikke si det, men altså, alle vi er vel, som er her nå, må vi være enige om at den islamske verden er i en dyp krise. Og det er vi enige i. Og så må vi ha en fordomsfri debatt om, ja, men hvorfor er det slik? Og jeg har forsøkt etter beste evne, etter at jeg da har brukt stor del av livet med å tenke på dette. Og man kan selvfølgelig være uenig i mange av mine konklusjoner, og det er absolutt berettiget i et demokratisk samfunn, og vi lever av uenighet. Men den krisen er så djup at det må være lov å ha en fordomsfri debatt om det. Og hvis man da blir møtt av, og nå sier ikke jeg det at du kom med det, men hvis man blir møtt av sånne tabustengsler, om at hvis du sier det og det om den muslimske verden, så sier du noe stygt om menneskene som bor der, og derfor må du ikke si det, da mener jeg det at da har vi satt grenser for debatten. Krisen i den muslimske verden er så alvorlig at vi må ha en veldig, veldig fordomsfri og åpen debatt. Men selvfølgelig må vi
respektere enkeltmenneskene, og vi må ta vare på alle mennesker som kommer hit til Norge og som er ekte flyktninger, altså som har en legitim grunn til å flykte ut. Men de flykter jo ut av den muslimske verden. Ja, for eksempel, og det er jo det som er viktig, og hvorfor gjør de det? Jo, de gjør jo det på grunn av den krisen som er i den muslimske verden. Det er derfor de kommer hit. For hvis ikke, altså, det er veldig få mennesker som flykter fra Norge til Pakistan. Og hvorfor gjør vi ikke det? Jo, fordi at Norge er et bedre samfunn, rent objektivt sett, og ifølge alle sånne indekser, er Norge et mye bedre samfunn enn Pakistan. Og så må vi ha lov å diskutere, ja, men hva er det som gjør det at Norge er blitt et bedre samfunn enn Pakistan? Og da mener jeg det at da må vi alle ha en fordomsfri debatt der, og så må vi ikke si det at ja, men den og den og den er så snill og god, eller slike ting. Og så igjen, jeg kjenner masse pakistanere, jeg har vært masse i Pakistan, kjempemasse hyggelige mennesker, ikke sant? Men det pakistanske samfunnet, Gud bevare meg, det er jo et brutalt, forferdelig samfunn. Ikke sant? I disse muslimene på kafeteria, i deres bøker står at jeg må bli drept som forlatt islam. Disse muslimene, snille muslimene som ikke praktiserer islam helt, og de praktiserer mindre, betyr ikke at islam er fred. Det er det du må forstå. Islam og muslimer er to forskjellige ting. De praktiserer mindre, men de andre praktiserer i helhetlig og roper på videoene imamer nylig i 2020 i Kanada, sier at de som forlater islam må drepes i enhold til islam. Du kan si det til dem. Kan jeg bare legge til en liten ting? Altså, jeg var på begynnelsen av 2000-tallet en god del omkring i de såkalte norske områdene i Pakistan, Karian-området, altså i Punjab. Og der finner man forekomst av slaveri. Altså, det er slaveri. Altså såkalt bonded labor. Og det er jo ikke fordi at menneskene er onde, eller dumme, eller hva som helst, men det er fordi at samfunnet har unnlatt å utvikle seg. Det var altså slaveri i Norge på 900-tallet, men vi avskaffet i løpet av 1200-tallet. Men i Karian-distriktet i Pakistan i dag, så finnes slaveri. Og det må vi ha en fordomsfri debatt om, hvorfor i alle dager har det klart å overleve. Hei, jeg håper du tilgir et lite sidesprang til Norge. Apropos definisjonen av demokrati, så etter å ha hørt det jeg sier, vil du si at vi har et livssynsdemokrati i Norge? Vi hadde i 30 år, takket være Humanitisk Forbund, mulighet for fritak fra faget kristendomskunnskap i Norge. Men så klarte de høyresiden sammen med Kristelig Folkeparti å få vekk den fritaksretten. I stedet fikk vi et fag som het KRL, kristendom, livssyn og religion. Og for det så ble vi faktisk dømt i Strasbourg, det var brudd på menneskerettighetene, og vi har fremdeles det bruddet på menneskerettighetene. Og vi har ikke nok føyet til en liten E for etikk på slutten. Men vil du si at vi har et livssynsdemokrati i Norge? Takk. Ja, altså, nå skal ikke jeg være flåste, men altså, jeg er historiker og journalist, og ikke politiker. Og dette er jo et politisk spørsmål. Og hvordan man skal innrette dette i skolen, jeg har ikke så veldig sterke meninger om det, men hvis man ser på FN-indeksene over dette med ytringsfrihet og meningsfrihet, så er jo Norge blant de aller fremste. Og så kan vi diskutere hvordan skal da denne, den kan si, religiøse og åndelige arven som Norge har, hvordan skal det formidles i skolen? Skal det formidles, eller skal det ikke formidles? Og det mener jeg at det er et helt politisk spørsmål, og som historiker av profesjon, så vil jeg være, og journalist, så vil jeg være
litt forsiktig med å uttale meg om det. Jeg vil heller beskrive konfliktene. Ja. Hei, du har snakket nå i siste litt om debattklima og fordomsfri debatt. Og mitt store, kan man si, min store undring er hvorfor er det finnes ikke et godt debattklima i Norge. Vi har politisk korrekthet, og vi har et politisk klima som tar det du har sagt, og det som mange andre i din kategori snakker om og har skrevet bøker om. De snakker ikke om det i det hele tatt. Og hvis det snakkes om, så blir det skyflet bort. Hva kommer det av at vi ikke kan ha en åpen debatt à la dette i Norge kontinuerlig gående? Ja, altså dette er jo et vanvittig interessant spørsmål, og jeg har jo selvfølgelig tenkt veldig mye over det, og jeg tror det at jeg tror personlig det at da vi kom ut på 60-tallet, og Norge kom til det som Terje Tvedt kaller det moderne gjennombruddet, så tror jeg det at det norske politiske etablissementet, i likhet med det politiske etablissementet i for eksempel Sverige, mange andre stater, de forsto ikke at måten de europeiske demokratiske velferdsstatene ble styrt på og fungerte, var så vidt forskjellige fra for eksempel staten i Midtøsten. Enkelt og greit, mener jeg. Det er et standpunkt som også kan diskuteres, men jeg tror det at man så ikke den lange historiske rekke av både hendelse og årsaker som har gått forut for at våre samfunn har blitt sånn som det har blitt. Og så trodde vi det at det kanskje var enklere å gjøre for eksempel Midtøsten demokratisk. Og vi skal huske på det at det er ikke lenger siden enn 2003 at man satt i Det hvite hus og sa det at bare vi kan fjerne Saddam Hussein og styrte ham, så vil hele det irakiske folket, de vil stå opp i jubel, og så vil de etablere et demokrati. Og dette ble sagt helt. Jeg var selv på reportasjereise i Pentagon og intervjuet Wolfowitz, Paul Wolfowitz, altså hjernen bak den amerikanske invasjonen, ideologiske ledestjernen, bak den amerikanske invasjonen i Irak. Og han sa dette, at vi er nødt til å sikre en stabil demokratisk stat i Midtøsten. Det beste utgangspunktet for det er Irak. Vi går inn med en liten arméstyrke, vi fjerner Saddam Hussein, og så vil befolkningen i Irak bygge et demokrati. Og de var heldig overbevist om det. Altså, og det må jeg si, for det at noen mener jo det at amerikanerne gjorde dette av ondskap. Nei, de gjorde ikke det. De gjorde det fordi de ærlig og oppriktig mente at de skulle bygge et demokrati i Irak. Og så kommer den amerikanske invasjonen, og så ser vi det at demokratiet kommer jo ikke. Tvert imot, Irak er en stat på randen av oppløsning. Så her ser vi jo de svære problemene som Midtøsten har, og det er jo ikke fordi at folk i Midtøsten er hverken onde eller dumme på noen måte. Tvert imot, det er jo massevis av godt utdannede mennesker i Irak. Men det er en lang historisk arv, og det er en politisk kultur som har gjort oppbyggingen av et demokrati og av en stat der man stoler på hverandre, ikke minst viktig, veldig vanskelig. Mm. Og dette har man i Vesten hatt både vanskelig for å skjønne og vanskelig for å overskue. Og vi trodde selvfølgelig også at, og jeg må si det, at da jeg var i Sovjetunionen på slutten av Gorbatsjovs tid og så hvordan Sovjetunionen var i ferd med å krakulere og gå fra hverandre, så må jeg også innrømme, og det sier jeg helt åpent, at jeg trodde det at russerne helt åpent og ærlig ville velge vårt vestlige demokrati. Jeg så ikke Putin komme. Nei, hvem kunne gjøre det?
Fordi at det vestlige demokratiet er jo den naturlige måten og den fornuftige måten å styre en stat på. Ikke å velge Putin. Nei, men Putin ble valgt. Og hvis Putin stiller opp i dag i et hvilket som helst valg, så blir han valgt på ny. Og dette er en erkjennelse som vi alle må ta inn over oss. At det faktisk er vi som er avvikende. Det er ikke de. Det er de europeiske, demokratiske, tillitsbaserte velferdsstatene som er avvikende. Ja. Og det å bevare dem, og det å forstå hva som skal til for å bevare dem i fremtiden, det er kanskje noe av det aller viktigste vi står foran. Og da sier ikke jeg det at vi ikke tåler noen mennesker av annen opprinnelse. Ikke sant, Kjemal? Det sier jeg på ingen måte. Jo. Men jeg sier det at de aller fleste som kommer til Norge, de må jo da bli integrert i dette tillitsbaserte samfunnet. Og bli tilhenger av det tillitsbaserte demokratiske samfunnet. Og den dagen, for eksempel hvis det skulle skje, hvilket Gud måtte forby, at 40% av befolkningen ikke er det, så har vi et alvorlig problem. Og det er klart, i bandekrigen i de svenske forstedene tyder jo på det at det er store deler av befolkningen der, for de har jo en demografisk base som ikke mener at vi skal bygge tillitsbaserte demokratiske samfunn, men at vi heller skal bygge samfunn basert på klandannelse og kampe og vold. Og la meg bare skyte inn helt til slutt. Der jeg bodde i Moskva, da begynte etter hvert tingene og jeg begynte å tenke, så jeg bodde like ved et kjøpesenter. I et halvt års tid så var det skyting hver kveld. Og hvorfor var det? Jo, for det var to mafiagrupper som kjempet om kontrollen. Ikke sant? Det var ikke, man gikk ikke til valg, men det var to mafiagrupper som kjempet om kontrollen i over det kjøpesenteret og markedet, og de hadde sånne skuddvekslinger hver kveld. Altså en helt annen måte å innrette samfunnet sitt på enn det vi har. Mm. Og jeg må bare legge til nå, og vi bør faktisk lage et seminar rundt dette spørsmålet, for det er et veldig viktig spørsmål. Jeg ser alltid at når kristendommen ble kritisert mange hundre år, de kalte det opplysningstiden. Og de som drev det med det, de kalte dem opplysningsarbeidere. Men når vi kritiserer islam, det blir kalt islamofobi. Først vi må bekjempe mot dette begrepet i Norge. For det er vi som har forlatt islam og prøver å gi opplysning og skape debatt, vi blir beskyldt å være hatere, vi blir beskyldt å være islamofober. For eksempel, det mangler ikke muslimers lyst til å utfordre eller ta et oppgjør med islamske tekster. Det som er problemet, faktisk, muslimer får ikke lov til å ta et oppgjør med deres tekster. I den muslimske verden, de blir fengslet eller drept. I den vesten, de blir stemplet som hatere eller radikale som oss. I dag jeg fikk en melding fra et av medlemmene våre. Hun er norsk, etnisk norsk. Hun sier, fikk til snakk fra sjefen for at jeg hadde lagt ut på Facebook at jeg hadde betalt medlemskontingenten for Ex-Muslims of Norway for 2020. Lavmål, sletter det ikke. Sånne mennesker vi trenger. For det hele akademia og journalistene, media, er fargede i Norge. Og de har bestemt at islamkritikken må stoppes. Det ser jeg faktisk. Og noen ganger, jeg kan ikke tro engang jeg er i Norge. Så vanskelig. Når vi lager slike seminarer, hvis dere vet hvor mye redsel vi har, hvor mye ting vi må passe på, vi må fjerne seminarnavnet, vi må kontakte politiet, vi må vite hvem som kommer, et cetera, et cetera. Og her er Norge. Vi vil kritisere, latterliggjøre islam lik linje med alle andre religioner. Og det må vi få lov til. Og her faktisk, FRP har et stort ansvar, håper de forandrer seg litt. For jeg ser ikke andre politiske partier, jeg vil ikke reklamere, men FRP og liknende partier må ordne dette, at den nye, de har fått en slags Erna Solberg-regjering fått gjennom handlingsplan.
Dette må forandres fullstendig eller fjernes. Til og med det gjør en slags press mot folk som ønsker å ytre seg mot denne brutale religionen. Og det er ikke muslimer jeg sier, ok? Brutale religion. Noen sier kult, og de må ha lov til å si det er kult. Jeg leste ikke noe annet enn en landrøver i muslimenes bok som skrevet av lærde. Da må vi snakke om det. Islamdebatten må starte, jeg mener det. Og vi er i overtid, men skal vi ta noen spørsmål til? Ja. Det er mange. Kort. Vi holder kort innlegg. Ja. Takk. Til deg. Vi i vår kultur, vi har ikke sånn at vi kan diskutere fritt hjemme om islam. Og derfor for meg, når jeg ser for eksempel, du sa IS, selvfølgelig jeg sier IS har ikke noe med islam å gjøre. For islam i øynene mine er veldig perfekt, for jeg har vokset med. Og hos oss, når vi snakker om islam, de slår oss med Koranen på hodet. Og derfor er det sånn, vi har ikke den friheten til å kritisere islam, for vi er redd. Det er sår forelse. Vår religiøse sår forelse som spiller veldig stor rolle. Og du er ikke muslim, så det blir vanskelig for deg å kanskje forstå hvorfor jeg sier at IS har ikke med islam å gjøre. To ting mer direkte på foredraget ditt. Det ene var den der kvinners rolle. Så lurte jeg på om det gamle Grekenland ikke var organisert på samme måte, med at frie menn lagde demokrati og kvinner skulle bare holde seg i huset. Det var det ene spørsmålet, men det var forespørsmålet. Så vil jeg si at akkurat nå driver jeg og fordyper meg i æreskultur gjennom Unni Wikan. Hun har skrevet en som heter For ærens skyld, og så har hun skrevet en som heter Om ære, mener jeg, som er utgitt i 2008. Og jeg blir smådårlig, må jeg si. Jeg har inngående kjennskap til afghanske familier som har blitt veldig sterkt rammet av dette med drap av og så videre. Så det var en grunn til at jeg fordyper meg i det nå. Men det Unni Wikan går til sånn lengde med å forklare, er at det er ikke bare islam. Og det er ikke, altså for eksempel da, så er det i Afghanistan så er det ukjent med kjønnslemlesting, så for oss kommer det som islam hit, men det er et belte i Afrika, så det er ikke islam, det er et kulturelt belte. Og så snakker hun, går hun i lengde rundt klankultur, og altså disse omtaler æresdrap, men det går jo i dybden av et æreskonsept som kultur, ikke sant? Og da bruker hun Oman som eksempel. Æresdrap er ukjent i Oman, selv om de har en veldig sterk og tradisjonell og ortodoks islam. Så er det da bundet til kulturer. Og det er et æresdrap i Skandinavia som er gjort av en kristen koptisk, og så videre. Spørsmål. Så jeg ville bare ha... Det er et spørsmål. Nei, men tusen takk for det, og det er veldig, veldig bra det du kommer med, for det at... Nå har ikke jeg studert asylerne i Södertälje i Sverige i detalj, men jeg har lest litt om dem. Og veldig mye av de samme problemene som du har med innvandrerne fra mange muslimske land, det har du med de kristne asylerne i Södertälje. Altså organiseringen i klaner, og også da med mye derav utgående kriminalitet. Men det som er det viktige, det er jo det at islam og den sterke stillingen, det hegemoniet, åndelige hegemoniet som islam fikk i Midtøsten, det tror jeg, etter min oppfatning, må anses å være en hovedforklaring på at de tradisjonelle strukturene, de ble bevart. Altså, de ble ikke brutt ned av konkurrerende, moderne tendenser som kom, og kristendommen i Vesten ble en slik konkurrerende, moderniserende strømming, utvikling, som førte til at klansamfunnet ble etter hvert brutt ned. Men det ble bevart i den muslimske verden.
Så islam har vært med på å bevare veldig mye av disse middelalderske strukturene, i stedet for å bryte dem ned slik kristendommen da gjorde. Og her kan man også lese for eksempel Fukuyama, som har skrevet disse tjukke bøkene om utviklingen av den politiske kulturen i Vesten og i hele verden, hvor hovedspørsmålet hans er how is it possible to become Denmark? Altså, hvordan kan man bli Danmark? Ikke sant? Fordi at i Danmark er da alle disse kulturene, klankulturene, klanstrukturene, de ble avskaffet. Men de er ikke avskaffet i Midtøsten. Jeg vil først nevne at TTT, ting tar tid. Du kan ikke, hvis de ikke har noen forutsetninger, de vet jo ikke hva demokrati er. Du vil ta 200 år. Gi dem tid til, du kan ikke si at ja, men vi vet best. Og det er jo en stor motsetning mellom forskjellige kulturer. Og vi er veldig skeptiske til folk som ser annerledes og som vet best. Vi hater dem. Og så vil jeg snakke litt om hvordan kristendommen ble innført i Norge. Det var ikke noe lyst kapittel. Det var en levende hoggorm som ble stukket ned i halsen din hvis du ikke tok kristendommen. Og det var ikke noe sånn, du ante ikke hva kristendommen var en gang. Så vil jeg gjerne fortelle en ting til som jeg har studert i det siste. Det er korstogene. Det trodde jeg var noe flott for at vi skulle beskytte Jerusalem. Det var faktisk røvertokter. Du har 30 sekunder. For å få mest mulig penger i egen lomme. Takk. Ja. Nei, men altså, det er veldig interessant dette med selvfølgelig innføringen av kristendommen i Norge. Og det er klart, det skjedde jo på ytterst brutalt vis for en stor del. Ikke bare, men en del av det var ytterst brutalt. Og det er klart det at hvis flertallet av den kristne befolkningen i Norge i dag hadde sagt det at det som er viktig i Norge i dag i år 2020, det er å etterligne Olav den Hellige i ett og alt. Hvordan hadde vårt samfunn da blitt seende ut? Og da vil jeg igjen si, måtte Gud forby. Det hadde vært alldeles forferdelig. Men igjen, hvis vi leser Fukuyama, så ser vi det at kristendommen hadde en nedbrytende effekt på klankulturene. Og at det er en hovedårsak til at klanene i Vesten ble svekket, og statene ble styrket. Og så kommer reformasjonen, og så kommer da dette lutherske budet om at det er individet som har både ansvaret og skylda. Det er du som har ansvaret, og det førte jo til en eksplosjon av åndelig debatt og etter hvert utvikling av demokrati i Vesten. Så jeg tror det at du må se dette, om man liker religion eller ikke, så må en se dette i forlengelsen av den ideologiske religiøse utvikling i de ulike samfunn, og se at det er en ganske, ganske tett sammenheng. Og så er det en del andre ting. Altså, Terje Tvedt har lansert tesen om at den industrielle revolusjonen kom til England fordi at det var så mange små bekker der som man kunne kobles til vannhjul, og det skapte et økonomisk forsprang. Ja, ikke sant? Det er mange andre ting, men religion og ideologi, tenkning, har vært veldig viktig for dette avgjørende å bryte ned klan- og stammesamfunn og bygge statssamfunn og ikke minst bygge rettsbaserte statssamfunn. Jeg må bare også legge til, det var bra, at ting tar jo lengre tid hvis vi ikke gjør noe. Jeg hører ofte korsfarere, men vi lever i, når kristendommen ble modernisert, de hadde ikke internett, de hadde ikke Wikipedia, sosiale medier, de hadde ingenting. Men de klarte det. Vi lever i 2020, og sammenligne dette med fortiden blir absurd for meg. For det, i dag, det finnes ingen andre religioner enn islam, hvor vi ser korsfarere lignende jihadfarere. Vi ser 13 muslimske land straffer med døden, blasfemikere og apostater. I 2020 har det jo som folk kan stå opp og si korsfarere eller et cetera.
vi ser at kvinner blir begravd levende i en gardine. Blir tatt identiteten fra dem. De blir behandlet som en sexobjekt. Eller fødemaskin. Og vi importerer alt disse her, og ting skal ta tid. Nei takk. Ting tar ikke tid hvis vi... Vi må gjøre noe. Jeg heter Henrik Ulven, jeg har lest boken, og jeg har lest mange andre bøker om samme tema. Jeg er vel også opptatt av at vi kommer tilbake til her vi står omtrent, og prøver å se hva vi kan gjøre for å forbedre integreringen. Og jeg må si, det som plager meg kanskje litt mest, det er at vi uten videre aksepterer og ser på at moskéer i dag importerer wahhabister og predikanter som vi overhovedet ikke har noen som helst kontroll på. De er ufaglærte ofte, de kan ikke samme språket, de snakker et lokalt språk vi ikke skjønner, vi har ingen sjanse til å kontrollere det. Kommer gjerne fra lokale områder hvor menigheter har tilhørighet. Dette finansierer vi åpent og lukker øynene for og ser på. Jeg er litt redd for at det kan være en bjørnetjeneste i integreringsarbeidet, at vi ikke er mer oppmerksom på hva som foregår i moskéene. Takk. Tusen takk for det, og det tror jeg er veldig, veldig viktig, for det at vi lever i et liberalt demokrati, og religionsfriheten er viktig, og også selvfølgelig religion som vi ikke måtte like, er viktig. Og det er viktig i vårt frie samfunn at man kan være religiøs, eller at man ikke kan være religiøs. Dette er noe enkeltmennesket skal velge. Men jeg tror det at, og derfor er det selvfølgelig, i og med at vi lever i et liberalt demokrati, det er grenser for hva det liberale demokratiet kan legge seg opp i. Men jeg tror det at den norske stat er jo en generøs stat, og understøtter jo veldig, veldig mye i vårt samfunn. Og jeg tror det at den norske staten kunne kanskje være litt mer pådyttende når det gjelder denne, altså samtidig som den gir denne støtten, så kunne man for eksempel si det at støtte fra staten, det gis til religiøse og politiske samfunn, der hvor norsk eller samisk språk er hovedkommunikasjonsmiddelet. Og det tror jeg ville vært en veldig integrerende, et sterkt integrerende element, at moskéene i Norge, og alle som vil ha statsstøtte, være støttet av den norske stat, må bruke norsk språk. Og det tror jeg ikke vil bryte med grensen for det liberale demokratiet. Og det tror jeg hadde vært kanskje noe våre politikere kunne tenke på. Mm. Og jeg er helt enig med deg, Halvor. De må snakke norsk, og så samtidig staten må vite hvilken bøker ligger i bibliotekene til disse moskéer. De bøkene som ligger der brukes av IS. Der står ikke bli venn med vantro. Der står drep alle de som ikke tror på Allah. De har disse bøkene i norske moskéer. Og så det finnes for eksempel fredagstale i moskéene. Da er det fritt vilt som imamen kan ta opp aktuelle saker til og med. Jeg har foreslått til noen politikere til og med i Norge at Norge må skrive fra fredagstalen. For det slik blir gjort i den muslimske verden, for eksempel Tyrkia. Erdogan sender talen til alle imamer. Og før Erdogan også. Det har vært sånn, sikkert i andre landene også. Vi må ha mer kontroll. Og jeg har et liste her faktisk, jeg har lastet ned i går. De som fått statsstøtte fra norske staten i år. Jeg må bare komme der. Kom igjen, der. Total 859 tros- og livssamfunn har fått, organisasjoner har fått penger. 505 av dem er kristne. Faktisk mer enn 50 stykker etiopiske kirker. Men 222 muslimske som moské eller religiøs tros- og livssamfunnorganisasjon. Vi må vite hva de snakker og hva de lærer til ungene. Og det er veldig viktig. Ja, og det er klart, når man går over til å snakke norsk, da skjer det med en gang en integrasjon. Og det hadde vært
veldig nyttig, tror jeg. Ja. Og jeg må takke til Halvor, og så jeg har en liten gave. Tusen takk. Ja.